Fra Høyre stortingsgruppe, Jan Tore Sanner. Ja, Jan Tore Sanner, ja. Ja. Når han i trygge omgivelser blant folk han stoler på og kjenner, og kanskje har fått noen bonge med hvitvin på en formell sammenkomst, så kan han være utrolig fleibede. Så fleibede at sa han på et tidspunkt på, det, på kvelden på det Høyres julebord, at Jan Tore Sanner, du er så fleibede at du skal få jobb i den bimediale mediebedriften NRK. Sa du det? Ja, og jeg sa at det skulle hette Team Jan Tore Sanner. Eller Team Sanner litt uformell basert. Ja, men altså, Jan Tore Sanner, han jo sikkert immari flink, men han jo veldig forskjellig fra Kristoffer Schau, så det ville jo blitt et veldig annerledes program enn det vi lagde i vår, da. Det ville jo. Nei, det ville ikke det, Harald. Oh, det ville jo det. Uten Kristoffer så ville det jo blitt noe helt annet. Nei, ikke. Det hadde, Team Antonsen med Sanner hadde blitt akkurat det samme programmet hvis dere hadde hatt samme visjon, målsetningsplattform og strategi. Da blir programmet likt uansett hvem som med. Da kan du bytte ut hvem som vil. Hvis du har samme strategi, visjon og målsetningsplattform, så blir det uansett nøyaktig like populært. Det er vel her jeg føler at du overvurderer betydningen av visjoner og strategier og sånn, Bernander. Harald, ja. Ja. Kan du ikke være så snill? For julekalenderen min i dag, vet du hva visjonen min var? Nei, det var jeg glemt å spørre om. Hva var visjonen din da? Dagens visjon er å få Harald Eia til å forstå viktigheten av målsetning, kjerneverdi og visjon. Var det dagens visjon? Hvem er det som lager den julekalenderen din? Det er laget av en som heter Jon G. Bernander, som arbeider som leder i den bimediale mediebedriften NRK. Ok, du har laget den selv, ja. Det er det du sier. Din løs i snippen baserte formule fungerer greit. Ok, så, men allikevel så er du kjempespent på hvilke visjoner og målsetning det er i kalenderen, selv om du har laget den selv? Det kan jeg bekrefte. Så nå spør jeg deg, Harald. Ja. Lover du Harald Eia ære å elske tanken om betydningen av visjoner, målsetningen og strategidokumentet? Lover du Harald Eia å hedre å lese det dokumentet her? Dette her, NRK-strategiområdet og verdiplattformer inni nytt årtusen, undertitel, tanken om veien videre for den bimediale mediebedriften NRK. Kan du love meg det, Harald? Jeg synes du setter meg en kattepinne, og jeg vil jo gjerne glede deg, det er ikke, men det er ikke noe annet jeg kan gjøre for deg i stedet enn å lese den, da. Du forstår tydeligvis ikke hvor mye det her betyr for meg, du, Harald! Oi, der kom den ekte Bernander fram igjen, det... Det er jo jul, og da hender at innpakningspapiret revner, slik at liksom den usminkete tingen kommer frem da, på en måte. Ok, men det er greit, jeg lover, jeg skal prøve å lese det dokumentet. Skal du? Ja. Jeg tror det jo. Ble du så glad? Ja, jeg er veldig tårebasert akkurat nå. Jeg beklager også at det begynner å bli pipestemmeorientert. Jeg blir pipestemmeorientert, for det er så mye for meg. Ja, det visste, det var bare hyggelig. Da er også dagens visjon oppfylt for deg. Da er visjonen nå, da er det bare dagens målsetning igjen. Ok, det var det også, ja. Hva er dagens målsetning? Å drikke så mye at jeg oppfører meg som apen Julius. Skål. Oi, ser du, har med deg masse sånne miniflasker. Jeg har vært sparsomlighetsorientert og tatt vare på miniflasker hver gang jeg flyter med SAS. Det er ikke sånn sant. Ok. Skål, min venner, god jul. Ok. Nå skal jeg finne meg en heis som spiller Secret Garden, og så skal jeg kjøre opp og ned heisen. Og bli sikkelig opp. Nå er jeg sikkelig skomaker på gata-basert jul her. Nå er det sikkelig god stemning. Det er alltid skummelt når dere sjefer blir fulle. Du blir veldig fort full, Bernander. Jeg er så sliten at jeg blir fort full. Det er Jan Tore Sanner også. Han blir fort full, han. Ok, ha det bra, og god jul, Bernander. God jul. Det var midt i julen natta som var på fluejakt. Det er et fleivebasert program, dette her. Så ja. Det er innenfor verdiene med en sånn ting, ikke ja. Sant? Det er for så vidt det. Men god jul, da, min gode venn. God jul.